Spis eller drikk en av disse fem delikatessene. Den som konsumerer det færrest av de andre har valgt, vinner. Du må spise eller drikke opp hele tingen du velger. Kattemat, sterk chili, potet, dumle og en flaske Pinot Noir. Oppgaven må være løst innen 20 minutter. Tiden starter nå. En rå potet med skall, det jo ikke så digg. Men en eller annen lat faen har spist en dumle. Det jeg tror absolutt ingen har tatt, det den kattematen. Å fy faen, det jævlig liksom. Ok, jeg prøver det. Å fy. Den er lagt i snør, ser du det? Det tunnfisk i snør. Så det noe med sånn verdighet og sånn da, ikke sant? 46 år, har et liv etter dette også. Han spiste kattemat på TV, det føler at det henger ved en. Poteten jo ganske tøff også. Å spise en rå potet, det ganske, det ikke noe godt. Det såpass krevende å spise dette her, at jeg tror liksom ikke at noen andre har gjort det. Ja, det var ikke bedre faktisk. Det mye bedre enn jeg hadde trodd. Det lov å ta en liten slurke vin ved siden her, eller? Shit, ass. Jeg tenker bare på barna mine, da. Og så tenker jeg på folk som sitter hjemme og ser på. Kom igjen, Sagen, gjør det. Underhold oss. Spis kattemat. Jeg har aldri vært så utvill i hele mitt liv. Jeg er ikke så godt lenger som det var. Jeg bare overtalte kroppen til at dette er noe du skal ha. Dette skal inn. Eller, kanskje alle tenker sånn at den dumla, den den lette tingen den spiser, så alle vil unngå den. Der har vi. Jeg kjenner at det kniper allerede så kraftig. Og hvis det ikke verdt det, liksom. Noen seere blir sikkert skuffet, men noen blir sikkert glad at jeg liksom, slapp å se det, liksom. En fyr, voksen mann som spiser kattemat på TV. Men da var det gjort. Skål. Jeg har alltid drømt om å spise kattemat, for det ser så innmari godt ut. Det ser godt ut, da. Men det var ikke så godt. Det smakte på tofauve. Det var ikke så smak. Æsj. Det er noe som har et kyl, ikke? Piffer opp litt. Den konsistensen, den helt absurd. Det som om noen har tygget det opp og spyttet det ut igjen. Hvordan har vi fått det til? Hvorfor gjorde det her? Og nå begynner det å kikke inn den der. Det er det siste. Lykke til. Ja. Takk for meg. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!